God dag tid, så vi her ved okkara første sending som vi har valgt å kalla for Hjertamål. Og denne her sendingen nå røyner vi til seg her første fer, og vi færre røyner hava Hjertamål reglerlige. Og vi som i sendingene jeg Daniel Adol Jakobsen, og samme vimmar har vi så Paul Ferre. Og vi færre at tåse ut fra hjertan, så som vi pleier å gjøre det. Vi tar ikke tåse særlig nek sammen om hva det vi atla for å tåse om. Men vi begynner bare samtalene, og så færre det gongt. Og jeg får si vi Paul, god dag Paul. God dag Daniel. Og velkommen til hese sendingene. Takk for det. Og jeg følte som om at vi akta synder Paulus her, da han sier vi Timotheus at gjør det ommerk av vise at det sjølvan fram. Men det jo sjølvan ikke alt verset. Han sier gjør det ommerk av vise at det sjølvan fram som en rønter for gode, som arbeidsmann i ikke hever skammas vi, som lærer sannlagsåret rett. Ja. At det verset er alltid hotigt med. Fra det første jeg lærte det å kjenne. Og jeg har alltid også om det som han sier først, det er virkelig egoistisk sagt at det vil begynne om at vise seg selv fremme. Men så resten av versen og det sier en heldig middelet. Det vil ikke selvsøke, men vise seg selv frem som en rønt for gode, som arbeidsmann og ikke å skammes vi. Og at lære sannlagsåret rett. Og det har hodet med å møte litt dette her, hvordan imens det kan være. Og i løven av mennesker som også hokser om her i morgen i samband med Hjertamåla. Så vi begynte av sendingen når vi at du ringte til meg i Lintene, og spurte hva mot Hjertamål var i morgen. Akkurat, ja. Og jeg kunne godt være venn igjen og hals, eller jeg kunne være hver som helst, jeg gitt fondet kommer. Og så platt jeg bare sette meg nye og si at det er mot Hjertamål. Som det var senest ferdig, vi gjør det tannhatt, at det var venn i havnene. Og så ringte jeg til. Og jeg sverre at jeg er akkurat venn i havnene. Ja, men så kan du bare komme inn her, sier du, va? Ja, nettopp. Og det var en særlig opplevelse. At sitter vi i en mikrofon, og nå sitter vi sammen for skjønnvarpe, ja. Og jeg minnes at dette her ferdig alt når klare. Det virker akkurat som jeg pleier å vite en eldre tjone som alltid har lagt puslespill. Ja. Og det virker for meg som det var, nå var det et puslespill her, og det var ikke skil i nøklen. Så jeg visste ikke hva prikkene skulle læres. Nei, akkurat, det lå bare her. Så det virker det, ja. Men så er Herren gjørst det at det bør tid. Ja, akkurat. Det må vi si at han har så mange år. No? Ja. Du kan si når det var, og du begynner i å ringe, det var jo. Jeg begynner i alt det første før jeg ringte til det var 4. helg av september i 2006. Ja. Og av begynner vi, så var det ikke hver vike. Nei. Men jeg har hukt en av etter, og langt har vi kommet ut i november i 2006. Ja. Da begynner vi regelig hver vike. Nettopp, passer, ja. Og hatta vi reglerlige til reglerlige. Jeg vet vel at reglerligt kan også være køvende, ja. Ja. Men hvis jeg har ikke noen reglerlige, til å si at vi setter noen til 4 som Herren vil vi skulle gjøre, så er det jo ikke reglerligt bære, men så er det sånn som Herren vil ha det være. Ja. At det er en løte her vi sitter sammen, og det kan skal ta større år i munnen til man sier til at godt er anten, og det som tilbyr han må tilby anten sannløyka. Men så sier han, men øttervidt som vi angår anlitt noen elspøytler, dårlig gods, vi vil ombrøtt til så moment fra dårlig til dårlig som fra Herren og gir anten. Ja. Og så som jeg pleier å si, 4. kapittel, 1. vers sier, tar vi da hesa tjenest, så misser vi det ikke med. Og det er akkurat det som
som avspeklingen av honom viskar innetter och jag kan själv. Att vi undras dig och vi avspeklar han. Jag har ofta hova spyrja, alltså kvart ser här som överden, eller kvart ser han ta kvinnan nu mer, to är ju inte till han som lever i mer och avspeklar sig själva. Ute i tjocken lika med ett landet, eller kvart han nu är, eller tjocken årene. Det är som är lönndramalet. Ja. Det är att han är i Jakob. Ja, det är det lika. Så. Som man säger här i Kolosserbrevet. Nettopp. Ja. Ja. Till Paul, nu nämnde jag det här att vi nämner sändningen hjärtamal. Ja. Och du minns mig att det är platt i Estne att säga visst det finns många färger att kvad hever to på hjärtemorgon eller kvad är tryckt hjärtamal i det. Ja. Men i grunden är så var det inte allt till hjärtamal som tog stämt efter att få. Så jag måste också vänja mig vid att huxa som Herren huxar. Och jag har alltid tävat den största vinningen för mig. Eller för Herren och med är att det för att huxa som han vill ha mig huxa. Inte som jag själv vill huxa, jag akkurat som Rambrev 6:11 säger att vi skulle råkna oss själva. Eller till 6 och vers 11 och det säger att vi skulle kvart. Hvis du slår upp här. Ja, vi slår upp här. Det var Rambrev 6, säger du? Ja, och vers 11, ja. Her sier han, ja. Såla skulle eisne tid rokna tikkun som deg fra syndene, men livande for gode og i Kristi Jesus. Ja, at nettopp han den utsaknen. Ja, hvis du nekran du skal liva og kunna se ved en menneske, at det lunsj etter tikkun eller etter til vi hjertalega Kristi Jesus er. Ja. Framan undan her som er en process. Her du lærer at rokna, som god rokna til. Akkurat, ja. Deir fra syndene, men livande for gode og i Kristi Jesus. Og til såleis Herren ser med, til såleis han ser okkene som tryggva i Jesus. Altså til hansara sjøen av okk. Ja. Og hon kan omgå til brøytas, da. Akkurat som Sangre sier, du sarsta i med, men sånn tog en god sarstu, med sarstu og øyne latnan og i hans røyna rattver skruv. Ja. Og om du sast med 8 han, og i velen var 4 mer, jeg stod her igjen i det, og en tøyma 4 til. Og her ligger så til lantarmalet gant som klossbrev i 8, Tjejtjo han sier at Kristus og i tikkon. Ja. Og han kallar det lantarmalet, og i heimen Kristus og i tikkon, veantorteren. Ja, det er... Så det er ikke vi som har givet okker egen oppgave. Men det er han som har flottet inn i okken. For jeg lever så et lov ut i tjøkken okker likam. Og det var det, altså, det er ofte for deg 4 mång at det var så ikke til. Og jeg minnes tilfeller her, og okker sier vi med, og jeg nevnte før. Da jeg har vært jo en ekvelig sverere oppgave, og jeg så fikk jeg fratt om det. Og han sier bare at du heldig det var. Men det skal ta jo, han sier det. Så hun sier, halt jeg med være. Nå sier vi han, men jeg tar bare ikke halt han med være. Det god sier at er det. Er det her kjente på i Kristus. Som det var god i anvendt vi med. Akkurat, ja, nettopp. Ja, det sier det øyla godt. Og vi bia, og i stedet Kristus er vi satt vi god. Vi satt vi han, som kjente ikke til synd, men hva er vi til honom, vi er rettvis gods. Ja. Tog han sida. Tog han sida. Ja. Altså, ikke vi bare har funnet på å si at det. Og vi tar sett oss 4 liv opp til det. Når han lever selv opp til det, og vi liker med okkara, tog det ikke okkara ekne. Likam jo torskjøpt. Ja, og her den prosessen som vi så jo i. Ja. Det dette her, og det er det som vi har bruk for å lære, og det å lære at huksa sånn som god huksar om okkona. Det har vi da vært ofte inn i atøy, men vi hukser ofte om at vi kommer til å trykke Jesus, og han sier fullgjørende versk,
Ja. galtande ena fer for atlar. Nettopp. Det ikke trobeleik for tog, ja. Nei. Men vi tar livet kvandet, hver jeg løte, Ja. vi er sjølven, Ja. og sammen vi øren, Ja, og vi kvart så føles det en sin trobelt, da. Jeg vet ikke om tid som lusta kjenner til atter, altså som hitja, at vi tar det oftast sverast vi og sjølven. Og til tøyde her så står en tøytning hette her, at vi lærer å hoksa om oss sjølve, såla som god hoksar. Og ikke tar tankar som vi ofte har, som er så øyla negativer og smalir om oss sjølve, og vi vurderer oss sjølve så lite. Og ja, det sannhet til at vi i oss sjølve ikke så nekvært, men jeg minns en kjenting for nekvært når han at jeg nevnte det her, at til leie vi et null, men her har vi Jesus framafyr, så vi ikke null langt. Så vi knappt av tutsi. Og nå vi 100 her ved Paul, og vi tar en tekniker her som heter Anja, og nå vi 1000, og 1000 vi sitter hikker, så nå vi på 20.000. Og så las vekser til at tale så kvart som Jesus slipper å være framafyr, løvende tjakk for en enkelt navn. Og det egna vire vekser. Og det tror jeg også om at det er hjertet mal. Og jeg så ikke hvordan Paulus skriver Filippbrevet kapitel 8. Og kan si at vi tar i lunsjstett til kom vi hjertet av Kristi Jesus. Så sier det naturliga mennesker mer at dette kan man sige. Nettopp, Du kan sige at du lunsjes etter en person i et lete. I lunsjstett til kun øtlån. Altså øtlekvante, som til å være. Ja. Lunches etter vi hjertelig Kristi Jesus. Tog han, og i torten lunches etter å få, som han sier, sin egen bror heim, eller sin egen samkom inn i torten. Ja. Jeg vil ikke se her. Ja. Og at uttrykket er lunches vi hjertelig Kristi Jesus. Det var nettopp i 22 morgenen jeg fikk en halsen fra en vine. Og det var nettopp i samband med det her, at Louis var blivet en rolig apostelspill, som han ikke hørte var røy. Og da kom jeg etter verset framfor meg. Og til Filippbrevet 8, 21 lov. Jeg skal bare lese det opp. Det jo rett for meg å huske så om til kunne ødel. Så jeg har til kunne hjertan. Det jo lunsjen møgnet, sier Paulus, og det jo veldig stedfest i evangeliet. Det här var ju ett part ved mer och i nöjen. Det går till vittne mot vad som lunches efter till kon ötlån vid hjärtade Kristi Jesus. Och det blir om att kärleksetikkare ska vara allt rikare och rikare än kunskap och ötlån vite så till kon döma om vad böjnas är och så läs vara röjn om till avstånd till det Kristus. Fyllt vi rättvises avväxte som virka av være ved Jesu Kristi gode til tord og lov. Altså at det utrolige ja, mulig, sa han på innom. Naturliga mennesker. Naturliga mennesker, at det kommer ut. Ja. Han sier jo i 17 Korinthbrevet, kapitel 2, og i enda kapittel, men hit naturliga mennesker teker ikke vittøy som andre konsert. Det kan ikke gjøre det. Det var dømt antan det, ja. Og hva naturliga mennesker? Det er naturliga mennesker som er. Det er naturliga mennesker til åkken. Det er ångan chans. Men vi enterføringen. Og det sier han tidsbrann og tror jeg, altså. At det her tar han om bæge, ikke vi 17, ja, men vi 4, ja. Bæge enterføringer og enternudjaner i høyde antan. Da du leser den kapitlen, så sørst du 4 der, at det 4 øynefer, og kan ikke entertekkes, eller enterføtter. Ja. Men 17 det daglige. Ja. Her han enterføyer, så selv han inn og hokk på okkara, og sinne okkara. Og færre okkom virkelig, ikke bare hokk om han som tålende borger, sinter han sagt om sånne møte, for jeg vet ikke skulle være trøtt og møteløse salen okkara, ikke bare hokk om han, men lærte hans hokk han, ærliga til han som heter Alisium her i Filippbrevet 8. Altså fyllt vi rettvis avvokste, som virka vår verer ved Jesus Kristi, gode til dård og lov. Altså, det fantastisk høyt mål. Jeg tror jeg setter en oi
Og så samtidig som minnes tid, at ikke min egen. Dorskjøpter. Og det sier Herren bøgnløs ved meg i brøven. Ja. Ja. Du, jeg husker om dette her, Paul, at vi har tått som flere om det naturliga mennesket. Ja. Og det kjenner vi jo alt til, dette naturliga mennesket. Ja. Men landamalet som så, det jo dette her som Jesus sier langt vi Nicodemus. Ja. At om en ikke vil føtter av nødtjønne, og her vil ta seg om et helt nytt liv. Ja. Nicodemus har egentlig torført vi at skilje henne til tanken. Ja. Han spyr henne her, og man kan undrast også at en vaksen kloke med å spyr til. Han spyr om han så ærefisker for inn i liv, vårsønne, og så vil jeg føtter atter. Ja. Men om så vær, at det hele seg gjørs, så heter det ikke noe nytt. Det bare vil det samme om atter. Ja. Og Jesus tar seg om en nødjaføring. Ja, men var stod kvitt av naturliga mennesker så avmarska? Var stod kvitt? Nei, fortell. Det var en armor som skrøy. Og han arbeidet mot vilja gods vi tar med barn, Adam og Eva. Og han visste akkurat hva han skulle fære fisk til. Han får ikke til Adam. Han får til Eva. Og visste han hvordan vekkurs det treet var, visste han hvordan leslig det var, og hadde godt sagt til nøye at gjøda. Og så tok hun. Og hun gav mannen sin. Og så åpnet øynene til at det var nært. Ja. Ta spiltes røgnløsjen som god til skapte jo i meg. Fra opprundet av. Han legest. Ja. Og det sa jo at de måtte kjenne ikke selv. De måtte være lette seg jo i. Og så klattet de seg. Og i blå av trøven. Og så har det godt kommende i jordstakeren og råpa. Hva det Adam? Adam var ikke menneske. Og krekva i med tog. Og hva det sagt der til at du nært? Altså han tar tilgang til at vi vet at det. Og så løs trangt synden, synden til å være avløyten, ja. Jakob sier det, alt avløyten synd. Alt. Ja. Pjørst sier mer om det. Det trangt sier at mennesker tog alt synd av. Alt var avløyten. Og vi synden kom til egen. Ja. Så svært det bare. Ja, ja. Og det han naturliga mennesker. Ja. Det naturliga mennesker. Det naturliga mennesker, og her det som så, den første reaksjonen til at naturliga mennesker akkurat her som du nevnte, at det sier man fikeblø og fyrer seg. Ja. Det den første, ja, man kan kanskje si religiøse rønten, den menneskeskapte rønten at røyne kunne møte godt uten at vise til at man nærkjenne. Men og så gjerne har mennesker alltid, vi har alltid rønt å gjøre et eller annet for på ankra måte at tåle godt, at han skal tåle okken, eller at vi gjør okken kanskje røyne å gjøre fortjent til at han skal halde noe om okken. Alt dette ligger ikke av tog planen. Tog, sier han i Jesus planen, av nøye til frelst. Ja. Forstå at her vi er naturliga mennesker nå. Det har opplevd daglig selv hvordan det og man stender ut av mest tors for menneskelige tale av oppgaven i løven og vidtja mennesker, og til dømes av mennesker skal flytte ut i resten hjemme, og det har vi opplevd til at Tjonafellen spiller kjønnløk for Tjonafellen som skal dødja, og det ikke til samband i midtelen til det lukker som snakker i hatt jeg hver nøren. Altså, sier jeg bare akkurat tog i en London. Det er jo stånd så alvarsom, og kanskje bare vite det. Men først vil ta sånn det. Det tar jo ofte også om til Jesus sier, veveren sannløykinn, veverinn og sannløykinn og løyve. Kom og ta inn ved Jesus.
Veveren, sannløsjen, og lov. Hitt var menneskeligt. Ja. Hette antallet. Hette Det brøt. Det brøyter totalt mennesker. Og det brøyter de själva. Det som kanskje spela mest og på at det som det ikke vilja skal hente. Ja. Og her var tog en tærlig hatt som ja, det er vårt vereløykan, så føler du til ytla. Du skal du for å snakke med en menneske som om det ikke for å hente. Som nu vi å hente. Og nettopp her det at Jesus gjør sitt verk. Men han börjar ut her, og da han börjar ut her, så fyrrøyker han hin personen samtidig. Så i her 2 og 3 savnet i navnet hans, han selv midt i mitt. Og dette hentet ånden i sitt tro. Det skapes knappt til en himmel. Her grundallet som du nevnte i morgen, där vi snackar och att snacka om kanske ett grundläge som vi bygger av, som vi tar oss om. Grundläge är tryggt och plötsligt upplevet det här. Att det som är ett lända kvinnan från Patner har om Jesus och i grunden tror jag Jesus. Ja, akkurat. Och jag tror för han var berg vuxit upp i en tryggvand hem. Men så kom också in så att det hjärta och sin inte bränt i det här som fyr. Men nu bor han här att du kommer ska här som du fyrplatte vi henne till. Och ta händet det. Ja. Ta lite här verksam. Till ändernutjan. Nettopp. Det var ja, akkurat, ja. Det kan inte ändretäckas. Men nu för ändernutjan den fram. Ja. Och ta det händer och i sista ända. Ja, så självande säger jag att det var härmelse ända för. Det är god ser inte så det spat. Nej. Han arbetar inte. Han vann i hjärtat. Och till lika mycket hur länge tog gånger eller inte. Han är avgörande. Ja, han är avgörande. Han är inte tog avmarskar som vid. Och det kom till mig Jarra Morgan och i arbetet vi är som vinn och som säger sig här var ett liv som var lagt en postspel som inte kunde lägga. Och så allukal och i som han skriver så säger han att så blir man vi allukal väl att arbeta på att lägga en prick här och en här och en här och nu det de inte klarar. Och här säger han flippar han och det är fullvisaroi, säger han. Att han som börjar gott verk och i tecken ska fullföra det till det är Jesus Krist. Och det är vi tycker fram till. Jag är inte att dödja. Och jag är inte mer att komma på urtøy som en stand i. Det är stand i det bästa som finns där gör. Som Herren säger själv i en rättvis mån. Han ska leva ett trygg, va? Och det är det bästa i livet att leva ett trygg. Ja. Och det är så rykt att komma in. Och allt det här som är nämner nu. Det lyftes in i med Jarra Morgan. Så jag gav med och i halt vi affärer att skriva näka till händan här vinen. Och i samband vid det som han först hade skrivit om sig själv. Och brottliga som vi arbetar vid så fick en helt nytt sjön än jag har haft. Det är ofta att jag har arbetat med människan så har vi gjort det personligt. Som om att vi har gjort det personligt för andra personen kan framkalla det eviga. Men det är upp till människan att den naturliga människan är så kallat det halta sig vera, hur kallas det vi en ör. Är så stolt. Ja, akkurat, ja. Alltså i upprörande är mot naturliga människor så stolt att det känns som det gamla så att det blir rätt alltså. Att vara näka mer
en det som det var kommit till. Nio stövan. Så jag lägger nio stövarna så att människan om sig själva. Jag kommer till kort för sig själv. Ta ett först snabbt jag kanske. Och jag måste bryta. Jag måste bryta det som jag skriver till. Det som står skriva. Och jag försöker allt det som jag skriver. Och tog bort till och är. Och sätter vit. Och sätter det in som ständigt skriva. Ja, akkurat. Och ta knappt men det gör det här. Det är akkurat som Herren säger. Nu görs du rätt. Akkurat som det på matchen han var i färgen, danskaren. Så. Han talar i Ångsbord, jag kan tala om. Jag talar det som jag läser. Säger jag. Ja. Jag talar det som jag läser. Varför det? För det kraften ligger i det som jag läser. Alltså, ett livande år, ja. En livande år. Hela skrifterna. Ja. Och livande ger. Årene säger Jesus som är av ett hela. Är och anti är liv. Va? Och han säger också det här. Att det är ett vers som Elsatta som han säger här. Ja, det är inte akkurat framför mig det, men... Håll det inte lägga gagen, säger han. Ja, håll det inte till lägga gagen. Så åren är av ett hela är det ante och är det liv. Alltså, det är otroligt. Det är antans närvaro är akkurat mitt, som nu är. Jag känner dessa närvarorna, Herren är här. Och han vill hitta till. Alltså med till. Han vill hitta oss. Han vill ha ett livssamband med oss. Alltså, nettopp. Ett livgivande samband. Ja, akkurat. Og Her kommer faktisk chatten ut hos vi tås om at holdt er ikke lenge gakt. Og Det er holdt ikke det er den naturlige menneske. Og til mest vi holdt ned til at det er en rivaler Ja, så andan. Ikke sant? alle tøyene. Så det holdt det stendt ikke andan gjernas mot det holdt nå. Stendt slett ikke. Det stendt holdt det gjernas mot det andan. Og anden mot det holdt. Men anden gjernas ikke nekker for holdt nå. Det er Golgata krosset. Her døg Jesus nettopp fire holdt det. Fire av syndalikene skulle være lunches. Så vi ikke langt skulle tjene syndene. Det vil si at God ser ikke det gamle mennesket. Han ser ikke den naturlige mennesket. Vi tar 8 liv. Vi tar 2 liv. Vi tar 8 liv i holdt noen, 8 liv i andan. Det grøy ikke lagt fra oss, og mest er vel fra. Ja, akkurat, ja. Det er 8 liv. Og til her man skal leve. Ja. Og det er så mest til at da jeg er en legges til, og til å bli pensjonist. Jeg har jo omgatt vært pensjonist. Det ble det heller ikke. Da jeg også om mitt liv. Som tilvære. Her som en arbeidsmæver. Hon fikk en enda. Men Herren, han har omgatt som det er, hver man er. Og så han førte meg om, livrenn. Akkurat, Sånn, ja. Og det er det som gjør at det er så spennende. Og tog gleder meg sånn jeg går ned, da han sier til, og jeg satt fra kapittel 5, at om så utvarstes mennesker akkurat gang til gruntar. Også der tid, så skal ganga til gruntar, altså, til. Nå snakker jeg ikke om halt, jeg snakker ikke om hettan likame, som også vil kalle halt, ja. Og tisdag samme likame, som det sind i halt. Det likame selv er åttanvelt. Det er neutralt. Det kan bare brukes til å synda vi, og til rettvisene, som Herren nu kallar det til å leve i. Sånn. Og tog sier han til, om så utvarse mennesker til gruntar, ja, så ender nu just av innvarse mennesker derfra det. Tog tvangt dere gengar til gruntar, stokket og latt, det må jeg også si. Du er i øylandet brøttor, ikke innvarstes, men utetter og limer og leier. Men viknar for det er nærstes der godt må inn hos allen, kjærst leser, mykje der rikja. At det er en vereløyt. Så enter nå just av innvarse mennesker, derfra det er tog trangt okkara. Jeg kan ikke grunn der, stokket og latt.
og hun virkar. I påstande at prosessen virkar okkom og i større og større iverflå. Jeg har fytling av dårlig. Vi tar vi her ikke det kjente jeg for jeg. Men det er jo kjennelig. Ja. Kjennelig tøymelig. Det er jo kjennelig ja. Altså, det så kraftmykje inn og i løyver som er selv om. Ikke du gjør det kraftmykje. Men det en vei som færre etter likam, som vi har funnet og færre. Ja. Det har vært så spredst, at det blir til å være mer spredst antallet enn det Altså, det en rønt sammen vi har. Ja, hvordan det Peter som sier vi igjen, at vi har tro Ja. og finner suttja. Ja. Og det så akkurat dette her som vi tås om eisen her i det, det at jeg trygg hva det her kunne vi si, men tar vi sett akkurat allit av Jesus, Ja. så fer det møvelega til at prekva seg, og prekva sina kraft, og prekva sin sannleik og verleika. Ja. Og det kommer vi så si personlig for hver enkelte av oss. Altså, det her virker jo på at vi kunne ikke tvinkast. Kjalt god tvinkar oss ikke til at gjøre hans vilja. Men han drever oss, og han drever oss vis under kærleika, til at Bibelen forteller om klart og tydelig at han skapte oss ut fra sånne kærleika. Og til man atle oss til alle samle tøyene. Og tøy hever det å møte det store tøytning, hette her til at vi gjør attersvær, respons, og på at han elskar oss. Og ta og vi så, ta imot til kærleikan. Ta vi sier noe som ja til ta kærleikan. Ta det at dette her virksomme livet, dette her livande året, dette hele anden som kommer ui okken og bor ui okken, som prekvar seg sjølvan. Vi skulle ikke prekva okken. Han prekvar seg sjølvan ui okken, og det det som teller. Og det det som vi kan gledes. Og ta hver så rås okkara, hver stoltland okkara ta. Ja, det sier seg. Disse løtene er sammen med Herren, og av maten er særlig, Og som gjør marknaden, og nu har vi da fest nere av det her, og et eller annet nere av, jeg ser det, iPhone. Så skriver vi til henne i vinen, om vi skulle bære avvoksten av hjertelige i Kristi Jesus, løgnen samme som til Paulus. Tøy god vittne mot, sier han. God vittne mot. Hvordan er løgnet etter til knøtlån i hjertelige i Kristi Jesus. God vittne mot. Han brukar det øyla ofta. Øysen i 17 Korinthbrev i 11, og han sier til. Hvor vøyker og sånn vøyker. Hvor vi vårt avstøyd, da brenner vi mer. Skal det røsa mer, så skal det røsa mer som vøyker kan møyden. Og så sier han god vittne mot. At det ligger vist. Det er øyla nek sagt. Det er utrolig nek sagt. Men hvor visker du jo? Ta en slipper av virka døya. Så vi, som Paulus løser her, akkurat av samme måte. Og så sier han, og til bi om at kærlighetstikkere skal være at rykere enn kunnskap i at noe vidt. Så kommer det her. Så til kunne døme om hva bøynast er, og så det skal være røyn og angår til avstøy til det Kristus er. Dette vi bøynast. Det kan være bøynt, for det om det ikke er bøynast. Ja. Du kan gjøre rett, og han sier, jeg gjør det ikke ofte. Men var det bøynt? Var det bøynast? Ja. Sånn. Og dette var det som jeg rønte å få inn i hjertet av vinden. Du bare stær på et mislukket av lov. Og det var så inne av igjen. Ja. Og ikke av hva er atlan gods, det du sier om det sjølvan, at jeg vil utgjøre det selv. Altså, til å si, vil du få herren til å være han som fikk til ut av livet som var så mislukket? Eller, det var håndskiltene, det blir slett til. Og til å si øyne for vittne som jeg blir sammen ved, og ta seg til herren om, nekke var så igjen. Og så sier han, nå kan du bare fære til han. Han er en sak for deg. Akkurat som du sier for meg, alt du vil utfyre, og alt er mislukket, sitter vi herren med i høyre. Sitter vi herren.
Og jeg visste ikke hans reaktion. Jeg sa at jeg knægvinna noen, og jeg vant til han for å si at jeg var herren, som jeg sagt var med. Ja. At tog jeg sier det, ikke sant? Du har sagt at vi er med. Jeg tror ikke herren er for Arne til. Jeg kan ikke Arne det. Han kan det. Og han ble ordentlig røst opp. Du skal ikke bytte der inn at jeg er ferdig. Det er godt teka, ta opp, som jeg har vært ute om selv. Jeg ser hvor skal jeg gjøre det. Han skilte sammen og i vrøy. Alvare, ja. Og det var han som jeg stekket meg. Det var han som jeg byen med snakket visst. Og det gikk langt tog i sjøen. Og en dag inn i møten, han vinket til meg og sier, jeg gjør det da, og det rikket jeg, sier han. Jeg gjør det da, sier han, og det rikket jeg. Ja. Alt er vel. Ja. Og han lever enn vel. Ja. Og her er akkurat det, altså. Her har prekva kraft sånne ui okko som tryggva. Det alt stendig skriva. Det viser jo kraft sånne ui tenk som tryggva. Ja. Ja. Det er ikke noe som vi ikke har funnet på. Nei. Det var det bare mannaåret og akkaråret som kunne være havløgt og så gjør. Så har det noen kraft i seg. Ja, onka med. Og han sier jo at rydgjegods er jo ikke bare året, men kraft. Jeg minnes han mannen, han kom til seg på onkonaren, det var gøyere antallige tøyer, ta som det pleier å si, om det er gøyere antallige tøyer, det var det ikke, men det er ikke det som er tøytning om det gøyere antallige tøyer. Tøyene er brøyta. Ja. Men herren brøyts ikke. Nei. Og du kan alltid ha gøyere antallige tøyer inn i det selv. Altså. Det. Hvis du litt herren rå, ja. Og jeg minnes da han kom til Tryggvass, så gled han mann, og han var helt fantastisk. Altså. Og nu var han ikke gammal, men han var eldre, og det var ikke sånn i øysene, men det var så igjen. Men da sa jeg det så og gleden etter til han. Kommer med til meg og vinker han til og sier, jeg gjør det til, og det rikker jeg. Jeg gjør det til, og det rikker. Det var et vers, Paul, som kom til med denne veien, til å ta seg sammen i gjør. Ja. Og det er Efesos 1. kapittel og 5. vers. Her som han sier, at tog og i kærleika tilskila han okkon framan undan få sonarkår, eller vi kan si badnakår, tjasser, vi Jesus Kristi etter fria, raje, vilja, søns. Ja. Og til å si at god hin allmåttua, han som hever skapt himmel og gjør, han som gjør til at vi håner alt som til vi håner, han hever avgjort det ut fra sin egna. Hjertens ikke kunne vi tolke det her til at vi skulle eie dette her samfellet, dette sambandet vi han, dette fellesskapen som er en fellesskap som er sterskere og dyrebære enn noe som helst annet, et livende løssamband som bor inne i okkara hjärsta og som alltid er til åbråte fra til løte at det tendrast inne i okkara hjärsta. Til at okkara tankar og sinne og kjensler og alt mulig kan spela puss vi okkon. Til at brøyder ikke på at han verlegger til at han hever givet okkon badnaratt tjasser. Så Hva kapittel er det? Det var kapittel 1 og vers 5. Ja, at det her, at det er nok det største avstøyd som den naturlige mennesker oljer, altså. Nettopp at det er hvis vi tok som kvett og i Herren gjør det inn og i okken, teg og i han, sjølvor tok den naturlige mennesker, døy okken fra øtlom tøy som valda i okkana, miskri, og vi var deians, vi dør, deie sind og miskri. Og så kommer han, og han dør, for sinter alsvamsins. Det vil si, så røst han oss oppatter, for sinter alsvamsins. Så anken som i heimen jeg kan si, han dør ikke for meg. Kærløyga tilskjer han, og kom framan undan, alltså Aren har ju varit runt där. Ja, det säger om alltid i versen på ett Aren. Ja, Jesus Kristus, ja. Han säger här, jag vet inte för vers 3 så säger han lova att vara god och färger Herre och Jesus Kristus.
han som hever sikna okkon, vi allare andalega sikning og i hinnen himmelska, og i Kristus, eins og han utvalde okkon og i hånden, åren heimeren var grundavur, at være heiløv og avlastande fire asjon syne. Det mest tarsføre at gautaka så at den naturliga människan är att han dömer rättvis. Tog akärerna komma innan från här, att det kommer från människan som älskar sitt egna liv. Så är det till att han är rättvis. God är rättvis. Så är det också vid, ja. Ja, så är det också vid. Och i upprona. Och tog jag det där löntar mal i heimen. Alltså, det är Kristus i öken vänder där. Alltså, det är så störst löntar mal att tog naturliga människor ansträckt för det. Från naturen, ja, va? Så hvis jag har inte släpper in att öppna till självan för sig, ja. Vi andas ögonen, det är ju anden som sannför om sin rättvise. Han sannför heimen om sin och någon rättvise. Och hövdingan över hästheimen han är dömt. Så hvis en som livet den naturliga liv inte vill vita sig något annat liv att leva, så kommer han inte att sucha till det. Akkurat, ja. Och jag minns så väl en man som är vidtja i Nek och det konstaterade att han så rökte han fick han att gåtaka till att det vidtja sig, ja. Och så säger han vem det jag kom först för. Jag tog kvar i Bibeln där jag vemmar in. Att det är, han säger vem är att det är till en trade för att du ska stoppa vidtja med. Det är att du ånka spårningsbäst. Ja. Och jag säger som jag börjar en spårning hvis jag nu härifrån ånka kan se det. Och det är kvoj. Och så säger han till han att du är ett människor. Alltså nu är det en törliga människor. Hej onka intresse av sig. Det var bara förvitt. Ta tog sig. Och ta vill han inte höra. Och jag klarar det. Jag spurte han onka till spårning. Och pratade jag så utan att spärja, utan att ta sig människaliga igen. Så nu är han kommit ifrån för att det är inte liv. Det mest i väl. Och han bröttes. Men så battnar han åter och han är livet liv som han tar inte väl livet naturliga. Och han naturen vaknar i och han får efter lunches i sin liv. Det är över vi som inte känner livet så kvar någon. Vi vet också vad det är om hur behagligt det kan vara livet så som ett annat människa vill leva. Och så säger han vem det kommer vi känna såna det och jag lämnar det för att möta här sen. Och från 6 såna det har varit där och att jag kommer åter att han var så säger han. Jag hade inte lust att komma åter. Och så säger han. Jag var ju snack utoj som du finner mig att tro. Och jag tänkte mig. Här är några spårningar som står uppe med här, men det ska anka sig. Men det ska säga sånt och knöster blev i andan. Jag var snär. Men det säger jag inte. Och jag partis vid den naturliga människan och ut i antaliga människan för jag inte att det skulle och lägga allt. Och det vann och jag säger till Örtan. Och jag minns att han mötte. Stoppa vi att bärgas. Men i förskinn. Föräldrar vid en granna som bor här som kände väl. Så kan det vara säkert när jag löt. Och så tjink och fyrstan det är. Da jag grannar vid vidtjan och han säger till. Han förtänder inte att jag inte kommer att dra vidtjan. Jag säger jo, han var inte. Jag är alltid ska komma nu. Ja. Då är han västna och rattor. Och ofta battnar man. Jag spurte också till kyrkasystrar om det är battna. Och Arndal liksom. Och det var det som hände till honom. Och han blev så mycket stärskor alltså. I de gamla attor. Och hej, då inte skrev han väl till komat. Det var helt fantastiskt. Att det ser så tydligt när människan lever naturligt och antalet. Och det här vi med själva som dömer ju. Akkurat, ja. Ja. Det som hållte tror efter det som fänkar med. Katter det som löser med för att
tog jag vajt och tog in närhöjd trycker i. Och tog det vajt och herre kär. Att om en støy stod hon längt att tog in och löjen. Tackna jag till och i rötten tog in och i barmen munnen. Jesus älskar det. Mitt i hamsens vittla brus glädde jag henne. Och det är här vi där. Och här är gott att vara. Här är gott att vara. Det här är det jag ska gå in. Ja. Alltså det är så helt understandande alltså. Det har också om detta som vi sitter och röjna vinta utsakar äkten och rönt om i löven och sen vi herran. Ja. Ja. Nu vi kommet til enden av hese sendingene. Og dette her var så den første sendingen her av Iktos, som vi får kalla for hjertemål. Og som vi nevnte i begynnelsen, så atlan av vi skulle være reglelige her. Det så Paul Ferre, som sammen med Daniel Adol Jakobsen. Og jeg halte ferdighet av Paul Ferre om at bena bøn. Ja. Gå i masse ferger, vi tackar deg for hette høve som du giver oss. Vi sammen. Vi tar og hva det godt. Vi tror her, Anja og jeg og Daniel. Og vi tar kjenne at du har nær. Det er lov det. Det er ikke alltid at vi føler til at du har nær. Det er ikke det som vi lever på, kjensler eller følelser. Men vi trykker. Vi trykker at du har nær. Og trykken som så at han gavteker til at alt det som sast vært til at vi som ikke sast til tanntrykken her. Det kunne vi ikke gjøre til naturlige mennesker. Trykk. Takk for det, og takk for det som øsne kommer lusta og høyre og være vi og gjøre at jeg som skulle kjenne seg sikkert igjen. Ja, hessen sendingen, men til å gjøre dere løyve til at holde fram. Vi vet ikke, og vi må bare si som sanger sier, god i tykkene til neste fer. Og i Jesu navn er amen. Amen. Og vi er så for å takke for Jesu fer.